At bygget var gras og ikke bygget. Vi frøkte at jula var helt ødelagt. Trygge vi sa, vi bygger land. Vi andre andre sa, ja, men det er vi, ja. Graset var gult, ikke smak på det hel. Bertsa, vi lærte i melk, så det svel. Forelå og plante i en pakk og bak. Trygge vi sa, hønskitt er bedre som smak. Så tømte vi til bare uten å nøle. Pluss en liten heim med knert. Det øle var det i alle fall sterkt. You hear me?